Jeg tenkte jeg skulle vise hva jeg har med i sekken. Som bygger litt på erfaringer fra noen turer. Nå er jeg en sånn luksuspensjonat med oppredd seng og greier. Vi kan jo starte med det som er i hjørnet her. Regnponsjå. Da kan jeg også ta over sekken. Så kjøpte jeg en sånn tropehatt på Vadstena. Den matcher i og for seg ganske godt den safarivesten med masse lommer. Den tørker for den er gjennomblaut. Dippedutter. Må rett og slett ha med litt ladeledninger. Jeg har med en som er veldig lang. For noen ganger så er kontaktene litt sånn kinkig. Noe jeg ikke har brukt, det er denne powerbanken her. Den er kjempegod, men den veier en del, og jeg har ikke brukt den en eneste gang. Da jeg gikk til Trondheim, Gudbrandsdalsleden, da hadde jeg bruk for den vel en gang. Det har litt med hvor godt batteritelefonen din har. Jeg har Huawei, veldig bra telefon. Dette er ekstra batterier til GoPro, ikke hatt behov for. Der er også... Med mindre du filmer i timesvis, så må du selvfølgelig ha med en lader, og da er det lurt å ha med en som er dobbel, og lade to ting med en gang. Disse her gåstavene synes jeg er veldig gode. Koster ikke kjempemye, kjøpte de på XXL. Så bruker jeg sykkelhandsker når jeg bruker disse stavene. Jeg brukte Salomon på forrige vandring, eller i fjor. Godt fornøyd. Sleit ut mønsteret. I hvert fall midt på her. Og så har jeg silikonsåler oppi. Sånn ekstra. Rett og slett... Du går mye på asfalt på Ruta del Norte, og mange får problemer med føttene på grunn av det. Dette er sånne vanntette pakksekker for å organisere det du har i sekken. Og jeg har ikke regntrekk til denne sekken her. Toalettsaker. Denne såpen. Den bruker jeg til alt. Kan ikke ha med flere typer såpe, synes jeg. Små tannkremtuber, de får du kjøpt på normal. Her kan jeg ha 1,5 liter vann. Det er ganske bra med vann her jeg går. Men jeg har i hvert fall fylt opp 1 liter. Hodelykt. Har jeg brukt, blant annet hvis du skal lese om kvelden. Det er litt varierende om det er leselampe, og noen ganger lyser leselampene så mye at de liksom lyser opp hele sovesalen, det er ikke så populært. Dette er spesielt for oss som har behov for det, en dosett med piller for hele turen. Brillehus. Det er alltid kjekt å ha med seg bøker, så jeg stakk innom gjenbruksbutikken og kjøpte to Mankell-bøker. Den ene har jeg allerede lest ut etter 4 dager og lagt igjen. Det er sånn typisk, de har bibliotek hvor folk legger igjen bøker og tar bøker. Solkrem. Den brukte jeg i dag for første gang. Dopapir må man ha. Huawei. Som jeg nevnte vel, der har jeg pilgrimsapper og ting og tang. Og så er det veldig godt batteri, så kan gå 1,5 dag. Dette er en sånn kompresjonssekk, hvor jeg stapper alt tøy oppi, og så strammer så det blir komprimert. Det tar ikke så mye plass, anbefales veldig. Dette er en... Veldig lett sovepose. Warm Peace.
Og den er også veldig lett å pakke sammen og komprimere. For det er jo, som dere ser, en del som skal oppi denne sekken her. Og da må ting bli så lite som mulig. Så her er det er veldig varmt om natten. Så jeg har en sånn liten pose som jeg sover i, og så bruker jeg den soveposen egentlig bare som dyne. Denne sekken her, det er en 55 liter. Jeg har en som er litt mindre, som du ikke behøver å sjekke inn. Denne her er vel litt for lang, tror jeg. Yes, da har du sett litt hva jeg har i min sekk.